Voilà! Dagen i dag. Hva skal vi si om den blomma? Strikkedagen! Det er valentinesdag i dag. Ja! Den har ikke vært helt som planlagt. Lurer meg, Greta, først har jeg ryddet hagen. Har du sett hvor fint det er her, eller? Ser du, jeg har ryddet hele hagen. Og så har Bjørn tisset i hagen, og vi har ryddet. Men det jeg skulle frem til da, var at jeg greide jo selvfølgelig å glemme minnekortet mitt hjemme. Så dagen i dag har blitt filmet på GoPro 360. Så lurer på hvordan det blir, så tror vi bare spinner filmet og ser hva vi har gjort i dag. Kanskje det blir bra, kanskje ikke. Ingen vet enda. Så i morgen kommer vi tilbake som normalt. Og så får dere bare kose dere med en oppsummering av dagen i dag. Så ses vi i morgen. Upsi! Ses i morgen! Wow! Skal du slippe deg en bikkja, eller? Nei da! Slippe deg en bikkja! God morgen! Off Commerce Casino! Nå er vi tilbake på Commerce. Jeg hater det casino her. Jeg har aldri flaks. Men i dag så må jeg bare jobbe enda hardere, og ikke chase noen drag. I dag er det en big, big, big tournament. Again? Again. 1 million? Jeg går med solbriller nå, for jeg er så sliten. Du da. The life of a poker player. Ja, det er faen meg. Jeg investerer veldig mange timer i det. Tough life. Skal man bli best, så må man jobbe hardest, alle. Sånn er det alltid. Yes. Tusen takk. Og happy valentine. Happy valentine. Takk for at du kjørte meg. Skulle bare mangle, vet du, jenta mi. Så ses vi forhåpentligvis i natt. Yes. 1 million dollar rikere. Neida, finaledagen. Det er 5-dagers turnering, så den er ikke ferdig da. Ses på mandag. Ja, jeg bare blir her. Bare sjekker inn på hotellet. Elsker deg. Love you. Ha en fin dag da. Yes. Neida, det ordner seg. Heida, I love you! And there we are waving. Goodbye, my love. Again. Så hva skal jeg finne på? Uten kamera. Jeg glemte minnekort i dag, så jeg får ikke lage noen b-roll på Commerce, men det har dere jo sett før, så jeg vil bare spin. For de som ikke husker. Det var Commerce, så da får vi komme oss videre. Lurer på om det går an å spinne 360-kamera, egentlig. La oss prøve en gang til, da. Ta-da! Kanskje trening er tingen i dag. Så, ses da. Tror det eller jeg, men vi kom oss faktisk på trening i dag også. Litt sånn god gli i trafikken etter hvert. Håper Maria like god gli i pokeren som jeg hadde i trafikken i dag, for det går... Da går det veldig bra, for å si det sånn. Så får vi se hvordan det er å trene med GoPro. Så en kickass beindag kommer opp på meg. I hvert fall rakk det akkurat å løpe inn og tar en liten time før kipsa meg en test. Det er Valentine's. Så jeg lurer på hva vi skal finne på i dag, så ja, noe smart må vi finne på. Men først tror jeg vi bare skal komme oss inn på trening og bli ferdig med det.
Det tror jeg er game over for i dag. Da prøver jeg å komme meg hjem. Hente unger og komme til meg selv igjen, så ses i morgen. Håper dere har likt den litt korte, annerledes vloggen her i dag. Så GoPro-fusen går det faktisk for opp hvis han vlogger på. Så ses i morgen. Da er det back to basic, tror jeg.